Hamsun, han åpner for fantasiens farlige og frelsende muligheter. Og han var en mester i norsk, i det å behandle det norske språk, og han har gjort det rikere og mer nyansert enn det var før. Og hans personer, de er jo ofte så mangesidige, de er jo ikke enkle ideer eller ja, dogmer, de kan oppfattes på, fra så mange vinkler. Og så man kan godt mange ganger glemme alle disse holdningene og ikke bare snakke om for og imot, forgud ham eller forbanne ham, men bare prøve å lese Hamsun.